Leve! Hei folk, velkommen tilbake til en ny vlogg. Håret mitt ser helt jævlig ut når man prøver å se det. Ok, så det regner ut i basically hele dag, men det ser faktisk ut som at været begynner å bli bedre nå. Jeg tror ikke det regner lenger, og det begynner å bli sol, så det er sjukt nice. For jeg kommer igjen til det drittværet. For et par dager siden på det punktet her, så kom jeg hjem igjen fra Spania. Men ja, sorry for sitt lys. Akkurat nå skal jeg til Moa, det er et sånt kjøpesenter her, for dem som ikke er kjent i området der jeg bor. Skal møte Trym og noen andre folk, Magnus tror jeg, og så videre. Jeg skal sikkert ikke filme noe særlig akkurat på Moa, men vi skal sikkert finne på ting etterpå så jeg skal filme, så det blir en kort liten vlogg i dag som jeg håper at dere vil se på. Anyways, da går jeg egentlig bare ut for å ta buss ut, og så snakkes vi i neste klipp. Folk prøvde ned her nå. Det som skjedde var at de startet på Moa, tok bussen inn dit. Og Trym ga ikke med sin personlige tillatelse til å filme der. Så det ble ikke noe besning der egentlig. Og så var vi der, så gikk litt på Elkjøp, så vek og spiste litt der. Så kom mamma og Tore, fordi de var tidligere i området, så jeg var hentet. Og så plukket vi prøven med igjen, og nå er vi her med Lea og Sunniva og Ingrid. Da er vi currently på do, så vi står her i nærheten av parkeringshuset. Så har du fått med det som skjer med meg og Kajsen nå på YouTube? Hva er det for noe? Nei, har du sett videoen? Ja, du så det litt av. Nei, så ikke jeg da. Ja, jeg gjør ikke. Altså, han driver jo liksom og snakker om at de liksom clickbait og sånne ting da. Som om det er liksom verdens ende, at det går utover livet hans og gir noen kronisk depresjon liksom. Hva stengte du ut av Nordic? Podcasten, ja. Podcasten? Ja, som jeg basically har gjort sånn 90% av arbeidet da. Så er det faen med redigerer midt ikke du alle videoene her? Jo, altså han oppfører seg jo som at jeg liksom ikke gjør som alle masse med han da, men også de som redigerer lyden på absolutt alle podcastene og at det vil ha kamera. Ja, men jeg synes det er litt frustrerende da, fordi at jeg vet jo ikke, jeg har jo drevet og sagt at jeg skal gjøre noe med det og få tilbake passordet da, men jeg gjør ikke. Ja, du må gjøre noe med det da. Ja, men hva faen skal vi gjøre da? Sånn, jeg klarer liksom ikke å hacke PC-en hos alle da. Men det jeg vet i hvert fall er at han har sagt at han har passordet. Jeg passer meg opp, jeg antar at han... Kan du passord på PC-en nå? Jeg tror han nevnte at han ikke hadde passord på PC-en faktisk en gang. Ja. Nei, liksom jeg vet jo hvor han bor, og jeg vet liksom om PC-en hans opplegger og sånn. Han har en passordmappe, jeg tror han har... Tror du kan reise til husene liksom? Nei, altså vi må i hvert fall gjøre noe da, fordi at altså, vi kan ikke bare la han komme inn og være der. Ja. Så... Jeg kan liksom ikke drøve å hacke meg på PC-en selv, men om vi hadde fått tak i passordmappen hans på et vis. For der, han har jo sagt at han har alle passordene sine hjemme oppe, og liksom, han er sånn fyr som har, han sier at han har fulgt av sånne random passord, så han ikke husker sånn utenom, han bare har det lagret hjemme oppe, så sikkert bare fulgt av sånne random tall og nummer og sånn. Så han må sikkert veldig avhengig av den mappen, men podcastpassordet er helt sikkert i den, så om vi kunne fått tak i den på et vis, så hadde det egentlig vært alltid trengt det. Pluss at om vi hadde tatt alle de andre passordene, så kunne vi jo brukt det mot henne, liksom, men poenget er i hvert fall at vi må gjøre noe da, ikke sant? Ja, jeg kan ikke bare la komme unna meg til det. Det er bullshit, ja, det er bullshit. Alle fanboys hans tar jo bare hans side sånn her. Ja, ikke sant? De hører ikke på noen argumenter, han bare antar at alltid sier løgn uansett på at Kajsen er den største sukkerpappaen på YouTube i jævlig norske liksom, og sånn en jævla helt på. Så jeg hadde sikkert fått ikke hate om vi faktisk hadde fått tilbake podcasten nå, men altså de som faktisk hører litt på logikk vet jo at det er jo han som faktisk gjør noe feil her. Det er bare fordi han har litt flere subs, det er sånn små kids. Ja, altså, han har masse subs han og da er det fullt av nesten armé og babyer liksom, som er på laget hans uansett hva han gjør. Ja, Skal vi følge etter Sunniva? Ja, vi må gå. Ok, så de bare streiket, de meldte seg sykt ut, de nekta, det var det på vlogg. De skal ikke ha noe av det kommer ikke til å skje, de har satt ned foten sin. Så de er på vei her nå, selv om vi nettopp kom hit egentlig. Vi venter på Magnus her. Ja, jeg har ikke helt hva som skjer etterpå. Trym og Magnus.
akkurat den blir nesten ikke igjen, i hvert fall. Så litt redd for at jeg ikke skal få nok materiale til en 1000-vlogg her. Været er i hvert fall fint. Jeg har snakket om hvis det var meldt regn, men det så ut som at det begynte å bli bedre. Ja, nå begynte det å regne. Men nei da, vanlig Ålesund der. Så det er nice. Men da skal vi catche opp på den. Nei, vi kan ikke plage det nå. Jeg tror ikke jeg vil bli filmet, altså. Jeg er litt genert over kamerateknikk. Jeg skjønner ikke hvorfor folk synes det er så ille å bli filmet. Sånn, det er veldig alt som at kamera ikke er der. Ja. Foruten med deg er nødt til å snakke til kamera. Jeg var mange til å snakke om at vi må begynne å sende meg CS-serien. Ja. Kanskje vi burde streame den kvelden eller noe sånt. Nei, det blir det med på. Det blir jeg med på. Nei, ja, vi kan ikke være med. Kan ikke være med. Ok, greit, ha det på det. Kan ikke være med. Unnskyld. Det er det som synes han. Det er en Adrian. Er det det med på vår utslagsnes? Drar dere? Drar du Leo? Måtte filme bitte litt. Ha det. Ring da, Magnus. Jeg prøver å ringe Magnus. Ok. Ingen svar. Hva tid er jeg på trening? Han sa det skulle ta cirka en time å trene nå. Men det jeg vil ha et fokus på er faktisk at jeg glemte å skjeve før jeg gikk ut. Og jeg har gått sånn her over en uke nå uten å skjeve. Ser du sidepusket mitt der? At man ser det på kamera? Men... Ja, litt. Der, ja. Jeg skjevet barten min da, fordi at når jeg var på ferie så var Amalie sånn... Oi! Flex. Bare slapp av. Holy shit. Jeg tar den. Ikke ta den! Ok, Nico skal ta raps. Så jeg skal bokse den. Jeg har gjort det før. Når Rune spurte meg, så slo jeg en kvekk da, for det blir dårlig. Jeg lever! Snakker nå? Ja, jeg er pluss igjen, snakker. Men du var Rune spurte meg. Det var sånn kvekk som drev og få med rage, altså jævlig på oss da. Dra og fløy opp. Å herregud, der er han. Der er han. Filmen. Vent da. Zoom inn på han. Der er han. Så den på han. Zoom ut igjen. Ta Nico. Nei. Åh, spytter han. Ikke ta på han da. Ja, hva faen er det plutselig da? Den var det så veldig. Jeg har ikke lyst til å ha raps, for det skal ikke bli noe. Jeg klikker med et Nico saktere raps. Ja, det var akkurat det plutselig med det. Han snakker ut. Ja, ok, nå må jeg være forsiktig om han kommer tilbake og stikke med ryggen, liksom, at vi snakker der, men... Jeg tror ikke han har så lyst til å fly ut sine Hva hadde de begynt å snakke om før han kom tilbake igjen? Så utfordrer han tilbake. Karsten sine dårlige øyne. Nei, det var det når Rune og Torfinn var på oppstasjonen. Det var en helg. Vi har filmet avblogget det, men det kommer senere. Etter den bloggen her, på et punkt. Men ja, det var en kvekk som drev rage på oss. Det var flere opp i fjesfort og sånn. Og så begynte de å fighte han da. Jeg var ikke i den mest oppegående tilstanden når de gjorde det, men jeg var på. Og så klarte jeg faktisk å bokse kvekken. Jeg bare så at han datt ned i bakken, og da får han ned i bakken. Så jeg på han, så den halve kroppen med delt i to, nesten. Han bare lå der og døde sagt, så jeg var sånn... Nemlig. Jeg var veldig redd for kveksa før, men jeg kom over det. Og nå har jeg gått fra å ikke like dem Det heter vepser da. til å bli... Kveps. Ja. Men var det basically fight dem. Hvis de er sint og gjør aggressiv og prøver å fighte dere, så fight tilbake. Slå dem. Det funker faktisk. De er relativt store, så... Og de er ikke så raske heller, så du kan klare å liksom bokse dem, så flyr dem til helvete inn i veggen i dager. Det er sykt. Det blir så mer effektivt enn det burde være. Sykt om til jævlig mitt. Du får meg mot dopen med på Paracet. Har du migrene? Migrene? Migrene. Den russisk 4-klassen min så heter Nikolai. Han uttaler migrene av og til. Folk må ha bannet for det. Prøv å ringe en Trymme. Ja. Det var med Trymme på Moa i stad, som jeg sa. Jeg filmet ikke det, men han sa han skulle trene før de ville komme hit. Nei. Jeg vet ikke om vi skal filme så veldig masse mer i dag. Jeg vet ikke hva som skjer nå, men vi plukker sikkert opp igjen kamera på et punkt. Da, folkens, er jeg hjemme igjen. Jeg kom nettopp hjem nå, har tatt og dopa meg ned på e-books. Jeg har sykt ondt i hodet mitt, og jeg vet ikke engang. Det er ikke bare ondt i hodet, liksom, for håret mitt da. Nice. Det er ikke bare ondt heller, liksom. Det er sånn pulserende ondt, sånn at det blir sånn... Jeg skal i hvert fall uansett få tatt og redigert vloggen nå, og prøvd å legge ut den ganske snart, om et par dager. Ja, forresten, jeg må vise dere noe, folkens. La meg finne det frem bare. Sjekk her da, der var det jeg skulle vise dere. Jævelen har lagt ut enda en video på meg tydeligvis. Som renner Nico er et av barn, Withdrawal liksom. Games akkurat nå. Så etter min video hvor jeg annonserte den straffen jeg skulle ha
Ok, så han vil virkelig gå enda videre med dette jævla dramaet her. Altså, jeg har prøvd å snakke om det her tidligere i dag, og så selvfølgelig så kommer jeg hjem til å finne ut at han har lagt ut enda en jævla video. Jeg antar at... Jeg antar at han sikkert sitter og snakker masse bullshit der også, men... Vet du hva? Jeg tenker at jeg gidder ikke å gå gjennom hele videoen, og så gå for å liksom til green screen og fikse respons og sånn som forrige gang. Jeg tror at jeg bare rett og slett lager en react-video på det der. Jeg skal filme en react-video. Og så tar vi resten på det der i den videoen. Vil ikke at jeg skal ta for masse fokus av vloggen her. Det var ikke noe mer som skjedde i bilen egentlig. Jeg tror ikke at det kom flere folk. Jeg tror kanskje at de skal møtes senere eller noe sånt og finne på ting, men jeg har ikke egentlig tid og jeg har vondt i hodet mitt. Så jeg tror at jeg og Preben bare konkluderte med at det var en litt kjedelig dag, men at vi fikk filmet en decent vlogg. Så Preben ble hentet, så jeg satt på med hånd, de kjørte meg opp hit, og nå skal jeg bare redigere og slappe av egentlig. Så takk for at dere så på, trykk opp ned og bli med i Vinteramenn i dag om dere ikke har hørt allerede. Og så snakkes vi i neste stream eller video. Ha det bra! It's on me, it's on you. Survive, survive, survive.